press, sier Ness. Kanskje jeg bare skal lese som jeg skriver etter press, tenker Ness. Så skriver Ness. Eller kanskje han bare leser som han skriver, han Ness, etter press. Eller er det press som gjør at han skriver, han Ness? Eller kanskje han bare skriver, han Ness, uten press? Eller kanskje han skriver uten å lese som han skriver etter press, han Ness? Eller kanskje han skriver og leser som at han ikke er Ness?